Dette er meg, Adam Fudorsjøk. Jeg stiller nå som bøkken min, og ja, jeg vet det er en stor ting å be om, men jeg har lyst på din stemme. Som en sann nanoteknolog opererer jeg i det små. Men tankene mine, de er store. Som bøkkenminister løver jeg å gjøre alt jeg kan for linjeforeningen. Det, fy faen ass, det er noe dere alltid kan stolpe på. Som bøkkenminister står jeg for flere ting. Viktigst av alt, raske shades og raskere tiltak. Ja, foreningen vår er ganske konge akkurat. Men jeg ser forbedringspotensialet, og jeg har lyst til å nå dette potensialet. Så la oss sammen rulle inn i fremtiden. Takk for meg, og godt valg.